Du kan ikke stole på alt du ser på sosiale medier. Informasjon om krigen i Ukraina overalt. Vi hører, ser og leser om den på alle plattformer. Roblox forteller oss hva vi skal mene. På Instagram ser vi bilder og videoer med støtteerklæringer. På YouTube kommer det stadig flere krigsvideoer. TikTok viser oss dramatiske bilder og videoer med skremmende lyd. Og med et raskt klikk kan alt deles videre på Snapchat. Det er viktig å huske på at ikke alt på sosiale medier sant. Derfor må du være kildekritisk. Selv om noe ser helt ekte ut på TikTok, kan det være falskt. Denne videoen faktisk fra et flyshow. Andre videoer kan ha et lydspor som ikke hører til, og som får videoen til å virke mer skremmende enn den er. Og på toppen av det hele sosiale medier styrt av algoritmer. Jo mer du ser på én type videoer, desto flere lignende videoer får du servert i feeden din. Men selv om noen av videoene sanne, betyr det ikke at alle det. For så smarte ikke algoritmene. Alt dette kan være veldig skremmende og gjør oss her i Norge bekymret. Men hvordan skal vi egentlig forholde oss til dette? Hvordan kan du være kildekritisk? Still deg selv spørsmålet. Kan dette være sant? Kan videoen være gammel? Eller kan bildet være manipulert eller redigert? Se deg rundt. Finner du samme informasjon andre steder? Sann informasjon finner du gjerne flere steder. Undersøk avsenderen. Hvem det som står bak profilen? Er dette en du vet at du kan stole på? Og ikke minst, snakk med noen voksne om det du nettopp har sett. De kan hjelpe deg med å finne ut hva som sant og ikke. Og husk, hvis det blir for mye informasjon, så kan du logge av.